Nå er jeg godt I gang med andre strøket. For det første, det var kvist og sperregrunning. For å være sikker på at kvistene ikke skal komme gjennom. Og godt med en sånn grunningslag, selv om panelen kanskje ikke trenger det, for den over 20 år gammel. Men innmari kjedelig om den malingen, eller kvistene stikker gjennom da, om et år. Så før det var, da har vi brukt kvist og sperregrunning. Nå liksom første toppstrøk, og ser man hvordan dette her skal bli. Lyst, fint og I god Hamptons ånd.